Hei, har du lyst å bli en sånn person som ber? Så kommer det en kort serie her denne uka om hvordan du kan bli en person som ber. Og punkt nummer én. Du må tro at det finnes en åndelig virkelighet, at det er mer mellom himmel og jord enn det vi ser. Eller at det finnes en himmel over den jorda vi ser. At det finnes en Gud, og at han er åndelig, at han finnes selv om vi ikke ser han, og at han hører selv om ikke vi hører han. Og at han ønsker at vi skal be til han, at han ønsker å høre oss, og at han ønsker å bli hørt av oss, og at han har vist seg hva han vil, hva han ønsker, hvem han er, i Bibelen, i den hellige Bibelen. Hvis du tror disse tingene, da er gulvet klart til å bli en person som ber. Og så er det jo det som Bibelen forklarer, at i starten så skapte Gud menneskene. Han trengte ikke å skape oss, men han ville skape oss, fordi Gud er kjærlighet. Og så den Gud vi ber til, er en Gud som er kjærlighet, og som vil kjærlighet. Og på grunn av at han er kjærlighet og vil kjærlighet, så har han skapt oss sånn at vi må velge han. Vi er ikke skapt sånn at vi er tvunget til å elske han. Vi er skapt med en fri vilje, sånn at det er et reelt valg for oss å velge Gud bort i livene våre. Og veldig mange gjør det. Og det var Guds plan. Guds plan var at han ønsker at alle skal leve liv av kjærlighet. Og himmelen skal bli et sted fullt av kjærlighet. Av folk som av fri vilje har valgt Jesus, har valgt å følge han, og har valgt å elske hverandre, har valgt å legge ned livene sine for å elske hverandre. Og da må vi ha en reell mulighet til å ikke gjøre det. For hvis ikke, er det ikke kjærlighet. Hvis du er tvangsgifta, så er det ikke kjærlighetsgifting. Hvis du er tvunget til å tro på Gud, og være hos han, tvunget til å lyde han, så er det ikke kjærlighet. Men Gud ønsker kjærlighet, for den er kjærlighet. Derfor har vi denne frie viljen, så vi må søke han selv, fordi vi selv vil. Så hvis du er en av de som begynner å kjenne, ja, jeg kommer dit i livet nå, at jeg vil faktisk begynne å finne Gud. Jeg vil bli en person som ber til Gud. Da begynner det frøet av kjærlighet å spire i deg, og da ber jeg om at jeg må vokse noe. For det finnes et liv og en verden av himmelsk kjærlighet som du kan tappe inn i, som du kan bli en del av. Og det er en sånn strøm av Guds kjærlighet til oss først. Og for når vi da skjønner, wow! Gud, du har skapt meg sånn som det her fordi du ville ha meg sånn. Du har skapt meg fordi du ville ha meg. Du trengte ikke å skape meg, men du gjorde det. Wow, jeg elsker. Jeg har disse gode, kjærlige øynene fra Gud på meg, på mitt liv. Han vil snakke med meg. Du vil snakke med meg. Du vil høre meg. For jeg... Da forstår vi, oi, vi er elsket av Gud. Og når vi også ser da videre i historien hvor mye Gud selv offret for å få kontakt med oss igjen etter det som skjedde i Eden, da forstår vi, wow, jeg er virkelig elsket. Oi, denne Gud vil jeg være hos. Han som elsket så mye at han forlot disse gater av gull i himmelen og tok på seg en tjeners skikkelse, som det står, og ble lik oss mennesker og tømte ut sin guddommelighet. Lot den være igjen i himmelen.
og kom ned og ble et menneske under samme kår som oss. Og så døde han på korset og kjente smerten. Det var så mye kjærlighet har han, fordi det var så viktig for han å få oss tilbake til Edens hage, til himmelen. Så når du begynner å skjønne disse tingene, så skjønner du at den Gud som du ber til, det er ikke bare en upersonlig kraft i universet. Det er den kraften som har skapt universet. Det står at han sprer ut himmelen mellom fingrene sine. Så alle galakser, alle multiverses finnes mellom Guds fingre. Han er så stor. Men han er en personlig, kjærlig Gud som gikk sammen med Adam og Eva mellom trærne i hagen i den svale kveldsbrisen og snakket med dem ansikt til ansikt. Og det er det han ønsker å gjøre med oss også. På grunn av at Adam og Eva, akkurat som oss, valgte å følge sin egen logikk og sitt eget ville hjerte i stedet for det Gud hadde sagt. Fordi de valgte å tvile på at Gud ville oss vel, akkurat som vi også tviler på at Gud vil oss vel, så mistet de Eden, så mistet de det åndelige livet. Gud sa at hvis de gjorde den ene tingen, så ville de dø, åndelig dø. Og det gjorde de. Og veldig mange mennesker i dag også lever en sånn åndelig død. Ok, de er levende, de er sosiale, emosjonelle, fysiske, praktiske, ikke sånn sånn. Men åndelig har de ikke connection med Gud. Men det kan vi få. Og det får vi gjennom å komme til Jesus. Mange tror at det å være åndelig, eller det å følge Jesus, det å være en troende, det betyr å være moralsk god. Og det vil jeg bare si. Ja, det er et mål å være moralsk god, men det er et mål for alle mennesker. Fordi da tar vi vare på kloden vår, og Gud sier at han skal ødelegge en dag de som har ødelagt jorda hans. Men det å være moralsk god, det connecter oss ikke til Gud. Det moralsk god skal vi være fordi det er godt både for oss, for jorda, for andre mennesker. Men det connecter oss ikke til Gud eller til himmelen. Fordi alt moralsk gode ting, ikke sant? Være god mot vår neste, dele, jobbe for andre, helbrede, ikke sant? Alt det der, alt som vi alle skjønner at dette er godt, det får oss ikke i connection med Gud. Det gjør godt for jorda og for mennesker. Så vi skal gjøre det. Men vi kan fortsatt være åndelig død. Og da har vi ikke et evig liv sammen med Gud, hverken nå eller etter vi dør. Da er vi bare her og nå, og vi er praktiske, men bare det vi ser. Ikke sant? Så jo, uansett hvor god vi er, uansett hvor mye godt vi gjør, så er det på jordas sfære. Skjønner dere hva jeg mener? Vi kan bygge oss fine ting her på jorda. Vi kan gjøre gode gjerninger her på jorda. Og det er kjempefint. Men da er det fortsatt bare jordlig liv. Vi har ikke himmelsk liv, fordi det vi kan produsere er bare jordlig, fordi vi er av jorda. Så hvis vi ønsker himmelens krefter, hvis vi ønsker et evig liv og himmelens krefter inni oss, så må vi få det fra en som er fra himmelen. Vi fra jorda kan ikke produsere noe som er fra himmelen. Det må noen som er fra himmelen gi til oss, eller produsere for oss. Jeg håper dette makes sense. Så det vil si, de som er kristne, eller de som er troende, de tror ikke at de er bedre mennesker enn de som ikke er kristne. Fordi det er ikke det det handler om. Det kan være mye bedre moralske mennesker som både følger andre religioner, eller ikke har noen religion, har bare, ikke sant? En ateist kan være like godt
moralsk menneske. Så det handler ikke om det. For alt vi gjør og produserer, det har vårt DNA. Det er jorda på denne sfæren. Men ønsker vi det som er himmelsk, det som er evig, det som ikke forgår, det som er fra Gud, så må vi få det fra en som er der oppe fra. Og det gir Jesus. Så det er det vi får når vi ber til han. Da connecter vi med de evige kreftene. Da connecter vi med himmelens sfære. Den verden som går utover vår verden. Og det er, der er det en kjærlighet som går utover denne verdens kjærlighet. Der er det et liv som kommer til oss utenfra, og som er evig. Så jeg vil oppfordre deg som har sett på denne videoen, følg de neste videoene også, og begynn å bli en sånn person som ber. Nå har du alt du trenger for å begynne, og det aller første du gjør er å komme til Jesus og si «Jeg ønsker å forlate min egen vei og følge din vei. Jeg ønsker å bli født på ny. Jeg ønsker å ta imot dette himmelske livet, dette evige livet, dette som er utenfor denne verden». Fordi jeg kan ikke produsere det selv, men du kan gi det til meg, og jeg ber om å få det nå. Herre, vi takker deg for at du hører hvert hjertes bønn til deg. Jeg takker Herre for at du ikke ser på ordene våre, men ser på intensjonene i hjertet vårt. Så jeg ber Herre for hver enkelt person som ber nå sammen med meg. Kom og møt de. Gi de himmelsk liv. La de få smake av kreftene til den kommende verden. Og godheten i ditt ord. La de få smake og se at du er god. La de bli dine barn, Herre. Og la de få se at du hører når vi ber. Takk, Jesus. Amen. Ja, det var en liten hilsen her fra The Convent. På morgenen, se så fint det er. Og så kommer det en ny liten video nå hver dag denne uka om hvordan bli en person som ber. Ciao!